Ja, det er kanskje på tide å gå gjennom opplegg nummer to da, i søvrig drift. Jeg vurderte å gjøre det nede på labben på fredagen, men vi kan godt bruke noe tid på forelesning på det her. Så må dere si fra at ikke det vises på skjermen. Men de som ser opptaket, de har jo sett det lenge nå, men nå fikk dere se det også. Vi skal prøve å gå gjennom de punktene her. Jeg gjorde vel det første punktet og det andre punktet for 14 dager siden, er det kanskje noe sånt. Så det hopper vi over, og så går vi egentlig rett inn på punkt nummer tre. Men før vi gjør det, så kan vi se på noe andre ting òg. Greit. Sånn tror jeg omtrent den så ut, den jeg holdt på med sist. Så vi setter dokumentrota til å være den mappa jeg snakka om. For alle mapper, altså fra rotsystemet, så sier vi at det ikke er lov til å følge symbolske lenker. Og vi sier 'deny from all'. Den linja som er kommentert ut der, 'allow override none', den er også ganske vanlig å ha med. Det betyr rett og slett at det ikke er lov til å bruke HTAccess-filer noe som helst sted. Det er for det første sikkert, og for det andre gjør at Apache går mye fortere. Hvis ikke så må Apache drive og sjekke alle mappene. Er det en HTAccess-fil der? Er det en HTAccess-fil der? Er det en HTAccess-fil der? Og så videre. Så selv om jeg ikke spurte om det, så skal jeg ta med den. Og det her er for så vidt en fin virtual host. Den har en dokumentrot, og det virker vel. Men nå ser vi at det står 'it works' her, og det er vel fordi at jeg har glemt å slå av default-hosten eller et eller annet sånt. Ok. Ja, jeg hadde slått på begge to. Men det der var for så vidt poenget jeg skulle vise. At hvis du har på default-hosten og din egen host, så vet ikke Apache hvilken den skal ta. For det står ingen informasjon. Begge filene er like. Hvis vi åpner default, så sier den bare 'virtual host stjerne' og ikke noe mer. Åpner vi, så sier den akkurat det samme. Så hvis vår skal ha, altså i et tilfelle hvor den default-hosten står og går, hvis vår skal slå inn, så må vi ha med én ting til. Og det er å fortelle hvilket navn gjelder den virtual-hosten for. Og det bør dere alltid oppgi. Rett og slett. Du har laget en virtual-host. Hvilket domenenavn skal den svare på? Og i mitt tilfelle så er det lpc161 i molde.no. Og da kan vi faktisk slå på igjen default-hosten uten at det gjør noe. Nei. Det var litt skuffende. Den burde slått inn nå. Ikke helt den effekten jeg håpte på, da. Jeg må innrømme det. Det skulle liksom ha virka helt supert med den server name-settinga der. Jeg tror ikke jeg bruker så veldig mye. Nei, vi har ikke tid til å bruke tid på det.
Det domennavnet tilsvarer jo en IP-adresse også. Så når jeg hadde slått inn IP-adressen her, så hadde jeg forventet å få default-hosten. Når jeg slo domenenavnet, så skulle jeg egentlig ha fått min egen, siden jeg oppgitt servername. Så det var det som var, det var målet. Men jeg klarte det altså ikke. Nei. Nei. Det er helt greit, det. Demoer feiler alltid. Greit. Da fortsetter vi bare. Men da slår vi av den default-hosten, hvis ikke så sliter vi. Jeg hadde jo liksom testet det her i går, og det virket så fint og sånn, så det var litt irriterende. Ja, de fleste fant ut ved å slå opp i læreboka, eller ved å google, eller sånne ting. Automatiske hjemmesider lager man med userdir. Ok? Userdir. Og så et eller annet. Og der er det tre muligheter. Boka prater bare om den ene, som er at du oppgir navnet på en mappe, som må ligge inne i hjemmeområdet til hver enkelt bruker. Men jeg tenkte vi skal slå opp i dokumentasjonen også. Og hvis man scroller litt ned her, så ser man hvordan det kan brukes. Du kan oppgi mappenavn. Og da havner det i hjemmeområdet til brukeren. Så tilde brukernavn, det er rett og slett bare en kort form for å skrive home brukernavn, eller hvor nå det er. Bare for å vise det. Hvis jeg skriver CD til det Hans FN, så havner jeg i hjemmemappa til han Hans. Så den tilden som dere ser i nettadressa når du slår på userdir, det kommer faktisk fra at det var en vanlig måte å skrive det på i skjellet, eller i skallet. Så det er en arv derfra. Så den her første formen, userdir, og så med et eller annet mappe, det er den vanlige formen. Og det er det læreboka snakker om. Så har vi den andre varianten, hvor du oppgir en spesifikk mappe på filsystemet, hvor alle brukerne får sin enkelt undermappe. Og så har du en tredje variant, hvor du bruker et wildcard. Så den der varianten her, den er egentlig ekvivalent med den varianten der oppe. Hvis du hadde skrevet www der da. Du får akkurat samme effekt. Og det ser dere på stien nå. Tilde bob public html. Og her står det home bob www. Så det som er spesielt, og som noen av dere brukte uten å tenke noe mer over det, er den der varianten. Hvor du sier at alle mappene skal ligge i en egen mappe. Og det kan kanskje være greit, men det er et ikke så vanlig oppsett. Så jeg forventer å finne første der. Og den mappa kan hete hva som helst. Så jeg tror jeg kaller den for min hjemmeside bare. Og hvis det skal virke, så må det altså være sånn at han hans FN, han må ha en mappe som heter min hjemmeside, og det har jeg juksa og laget. Og hva som er inne i den, det kan være hva som helst. Men akkurat nå har jeg bare puttet en fil inn i der med et filnavn, så jeg skjønner at det er den jeg har funnet. Ja, og nå kom det poenget som noen av dere kanskje fikk. Når dere slo på userdir, så fikk dere den feilmeldingen der, gjorde dere ikke det? Mange av dere? Og da var det ikke så lett å finne ut hva som var gærent, var det det? Nei, kanskje man googlet litt og sånn, og så brukte man masse tid på det der. Det er to måter å gjøre det på, for å finne ut hva som er faktisk feil. Det ene er å bruke det programmet som jeg snakket om, Apache Control. Og hvis du bare skriver Apache Control, så ser du at du har ett valg, config test. Så Apache Control config test,
Den vil kjøre konfigurasjonen uten å gjøre noe, bare sjekke om det er i orden. Og da sier han ganske tydelig, invalid command user dir. Enten så har du skrevet det feil, eller så er det definert av en modul som du ikke har aktivert. Og hvis du får opp den meldingen, ok, da begynner du å skjønne hva som er gærent. Men hvis du ikke gjør det der, så sliter du litt. Så den andre varianten, det er i stedet for å ta en reload, så kan du ta en restart, for den kjører Apache-kontroll-config-test i bakgrunnen. Så da får du samme beskjeden. A2 enable mod. Ja, den, og her er det en hel haug, og det var userdir vi skulle ha. Og da startet vi, det så som det gikk fint. Og da går vi her, userdir, da skal det altså skrives til det, og hans FN. Og så står det at jeg ikke har tilgang. Og det var det ingen andre som fikk, eller? For det er det du skal få. Grunnen til at en del av dere ikke fikk det, var jo at dere hadde ikke den varianten her, men dere hadde kanskje userdir var vv public html eller noe sånt, hadde noen kanskje noen av dere. Og da får du ikke den feilmeldingen. Da får du noe annet. Da får du at vi ikke finner den, sannsynligvis. Så da må du opprette den og sånn, men vi... Ja, vi kan jo gjøre det. Jeg må kommentere ut den der, forresten. Ja, da kom 404 not found. For nå leter vi inn i den mappa i stedet for. Hvor den ikke er opprettet enda. Og vi skal vi se... P. Ja. Så hvis dere brukte den varianten, så funket det jo helt fint. Men det er feil måte. Det er det jo ikke, men det er en uvanlig måte å gjøre det på. Så la oss prøve å løse det problemet her da. Userdir min hjemmeside. Laste på nytt. For forbidden. Hvorfor det? Så hele rotsystemet er låst. Ja, ikke sant? Ja, hele rotsystemet er låst ned, så du må jo åpne opp da. Og det var det som var meningen at dere skulle gjøre, men det var det veldig få som gjorde. Så da må vi begynne å åpne opp. Så hvordan gjør vi det? Jo, det er noe directory igjen da. Og så tar vi med de der tre linjene der. Da sier vi fra at ja, det skal være lov å gå inn i den mappa der. Vi er ikke helt i mål enda, men det der er en start. Da skrev jeg rett da. Min hjem. E-side. Ok. Så nå har jeg åpnet opp for den. Og sånn er det dere skal holde på. Dere skal låse ned fra rota av hele filsystemet, så åpner dere opp der hvor dere mener at webserveren skal ha tilgang. Hvis ikke så er det sånn at webserveren kan lese hva som helst. Er det noen som er dårlig med løsningen min så langt? Ikke sant? Det er jo skikkelig teit. For å si det velformulert. For jeg skriver i oppgaveteksten, det skal virke automatisk for alle brukere. Men her har jeg oppgitt ett brukernavn, og det virker bare for meg. Og da bytter vi ut den der med stjerne.
Så da sier vi at alle mapper som heter min hjemmeside, det vil brukes til automatisk hjemmeside, og så åpner jeg opp for alle sammen som har en sånn mappe. Og da er det bare å ta den her. Hvis du lurer på hva effekten av den er, så kan du gå ned på skala og prøve. Hvis du tar list minus LD med den samme, så får du opp, ja, vi kan ta bort den L nå for så vidt. Så får du opp den ene brukeren som har laget en sånn mappe. Det er bare én bruker som har gjort det, men hvis det hadde vært flere brukere, så hadde du fått opp alle sammen. Så da vil du se hvordan det wildcardet fungerer. Ok, så funket bra det der. Neste spørsmål, det var en automatisk. Så skal vi ta to andre mapper for kun din bruker. Og de skal du bruke som ekstra hjemmesider. Og jeg foreslo skikkelig kjedelig navn, www.open og www.protected. Så jeg har tatt meg friheten å lage de. Her er jeg meg selv. Og hvis vi ser her, så har jeg lagd www.open allerede og www.protected. Og vi er nå i min mappe. Og vi må være i min mappe hvis min bruker skal klare å skrive i det. Alle sammen har i obliggen lagt under var, men der har ikke vanlige brukere skrivetilgang. Så det må ligge i ditt hjemmeområde. Og det her må dere tenke på i hele kurset. Hvis det er noe som skal være for en spesifikk bruker, så må jo den brukeren ha skrivetilgang, og det har han i utgangspunktet bare i hjemmeområdet sitt, hvis ikke du driver og åpner opp. Så jeg har laget de to mappene, og inni de så har jeg bare puttet en fil, bare sånn så jeg vet hvilken jeg ser på. Og så vil jeg at de skal vises på nettet, de mappene der. Og da har alle sammen skjønt at de skal bruke alias. Kjempebra, så det gjør vi. Hopper tilbake til meg selv her, skal vi se. Så alias. WWOpen, og den skulle peke til WWOpen. Jeg gjorde det enkelt, de behøvde selvfølgelig, aliaset behøvde ikke vært det samme som mappenavnet, det skjønner dere, men det er noe greit nok. Og så lager vi den samme for protected. Og så skriver vi nå det da. www.open. Nei, fikk ikke tilgang til den heller. Forbanna dritt, ikke sant? Men da må vi ordne det da. Og da blir det akkurat samme greia igjen. At du må åpne opp de mappene. For hele filsystemet er låst ned. Så siden vi skal gjøre litt forskjellige ting med de der, så lager jeg et direktiv for hver, men du kunne bruke wildcard sånn som det der. Stjerne, men nå tar jeg en for open, og en for protected. Ok, så da har vi åpnet opp mappa. Så for å si det sånn da, alle sammen gjorde det litt for enkelt i den oppleggen her, det var litt vanskeligere enn dere gjorde, fordi at dere dyttet alt sammen ned i var www.ib115 eller tilsvarende ting. Så den her open, den skulle jo bare være open, det var vel ikke noe annet som sto med den. Så da skal vi prøve å sette tilgangskontroll på den her protected. Ja. Og så skal vi, ja, sette passord på noen andre ting. Skulle ikke det? Så passord først da. Så for å sette opp passord så er det jo å sette det, velge autentiseringstype for en mappe. Og hvis det skal gjelde for alle hjemmesider, så bør det være inne i det
det magiske direktivet der som gjelder for alle de. Auth type, basic, kanskje. Auth name, login, kanskje. Ja, det får bare holde det. Det bør egentlig beskrive hva det er, da. På min hjemmeside. Og så er det oppgi filer. Hvordan skriver vi det? Noen som husker det, Farta? User file. Hvor skal den være hen, da, mon tro? Ja, det er to ting som er viktig. Det ene er at filer i utgangspunktet ikke bør ligge tilgjengelig på nettet. Så den bør ikke være i en mappe som vises på nettet, så putt den inn i den mappa du står i er veldig dumt. Og så er det andre spørsmålet, skal den være mulig å redigere for brukeren, eller skal den være systemadministrator som bestemmer det der? Og akkurat i dag så sier jeg at det er han, sjefen selv, som skal bestemme, og da er det der en fin plass. ETC. Skråstrekk hot password bare. Og så må vi kreve et eller annet. Ja. For det skal gjelde for alle som er i den filen. Ok? Det her sto nå for så vidt helt greit i læreboka. Nå lurer jeg på om... Jeg kan kanskje ha lagt inn meg selv allerede der. Ja, hvis jeg la inn meg selv der. Men dere alle sammen vet at dere bruker HTPassword-skriptet for å generere den filen. Og da får du sånn som her et brukernavn fullt av en hash. Så hvis jeg nå går tilbake til min hjemmeside. Og ja, så har jeg sikkert oppgitt passordet fra tidligere. Skal vi... Tror jeg puttet det på riktig plass. Hjemmeside, allow for more, require valid user, ja, sånn. Ja. Det der har noen av dere også opplevd, at nettleseren, den husker veldig godt det passordet man slår inn på Basic Authentication. Den må slå av nettleseren, vanligvis så funker det. Ja, så der er vi inne. Så det funker. Og det der fikk alle sammen til. Null problem. Typisk så er de her tingene puttet i en punktum .htaccess-fil som hver enkelt bruker har i sitt hjemmeområde, hvis du skal kontrollere det selv. Men da må du tillate allow override auth-configgen der oppe. Så var det den her protected, og den skulle vel begrense på IP-adress, var det ikke det? Eller domenen da. Så da er det i stedet for å si allow from all, så sier du bare en eller annen IP-adresse da. Og for å teste det, så kunne du teste den IP-adressen du har når du er hjemme. Det er bare å google etter what is my IP for eksempel, så får du opp en nettsted fullt av masse spam, men som samtidig gir dere svaret på hva IP-en din er. Eller så kunne du gjort det fra noen maskiner her på huset som du vet funker. Så det skal jeg gjøre. Jeg finner ut IP-adressen til home, for den vet jo, den har jo dere tilgang til. Ok, det er den IP-adressen der. Allow from den. Så hvis jeg går nå til... Nå er den her koblet på det trådløse nettverket, så jeg har definitivt ikke IP-adressen til home. Så da får jeg den. Hvis jeg tar med meg den adressen der, og så logger jeg inn på home... Og så bruker jeg bare links for å se om det funker. Ja. Det så ikke så fint ut, men dere ser at der er den ene filen jeg har lagt inn der. En tom fil som heter WebProtected og så videre. Ok, hvis dere fortsatt er i tvil, så hopper dere tilbake til filen her. Og så endrer dere til
120 for eksempel. Så laster dere på nytt, og så går dere tilbake til home, og så får du forbidden. Ok, så nå har vi trippelsjekket at det funker sånn som vi vil. Og da er det ikke så veldig dumt å skrive en kommentar. Hvis ikke du husker hva den der IP-adressen er. Her kunne du ha skrevet inn domenenavn også. Du kunne ha skrevet fromhome.himmel.no, men det er ikke gitt at det hadde virket. For hvis dere tenker litt på hvordan protokollen HTTP fungerer, det som webserveren ser er IP-adressen. Og for å finne domenenavnet så må den gjøre et reversoppslag i DNS, som dere skal lære om senere. Og hvis den reversoppføringen ikke finnes, så funker det ikke. Bare for å illustrere det her en gang til, var log Apache. Her ser dere den siste linja i aksessloggen, at jeg prøvde å gå til LPC 161 på port 80, og jeg kom fra den IP-adressen der. Og det er som sagt IP-adressen til home i molde.no. Men hvis ikke webserveren vår kunne finne ut det på noen måte, så må vi oppgi IP-adresser. Så konklusjonen er, hvis du skal være sikker, så oppgir du IP-adresser her. Skal vi være ferdig med den? Og da var det videresending. Videresending av mappa Himmelde i www.open til www.hilden.no. Ja, og da har alle sammen funnet ut at det er redirect. Og da gir du URL-stien på serveren. Og da var det noen som skrev www.himmelde, men jeg sa vel at det skulle være nede i www.open. Ja. Og så oppgir du full adresse til dit hvor du skal havne. Og så gjør jeg det samme for toeren, samme slengen. Og så prøver vi. Det var på open. Og så ser dere at vi blir videresendt sånn som vi skal. Og så blir det videresendt en gang til av webserveren til høyskolen. Så derfor så havner vi ikke akkurat på www.himmelde, men vi havner på en underside der igjen. Hvis vi prøver himmelde 2, så havner vi på den gamle hjemmesiden vår, som fortsatt ligger på www.2.himmelde.no. Så dette er relativt robust og fungerer fint. Jeg kan vise dere noe som det kan være greit å vite. Det der funker ikke hvis du skriver bare XXX etter himmelde. Men hvis du skriver sånn, så videre. Det er derfor jeg sier mappe. Det er faktisk det den gjør. Den tar alt som inneholder den mappa i stien, vi blir videresendt. Så den her er XXX. Er det som kommer etter deg. Så hvis jeg skriver Hans FN etter der, altså himmelde, skråstrekk Hans FN, så blir den Hans FN-biten tatt med i videresendingen. Ser dere det? Det havner på www.himmelde, skråstrekk Hans FN. Og det der er av og til en fordel, av og til kjempedumt. For du vil egentlig at alle sider skal havne på forsida. Du vil ikke at de skal havne på en underside som ikke finnes. Og da må vi bruke det som vi skal løse oppgave 8 med, som er rewrite-modulen. For nå
Det som egentlig var krav i oppgave 8, det var jo at det skulle kun skje hvis den besøkende kommer fra noen IP-adresser. Og det, denne linja her, det skjer jo for alle. Noen av dere var flinke og prøvde å gjøre det her med directory-direktiv og si at det var kun tillatt å komme inn i den mappa her hvis du kom fra de og de domenenavna. Og det synes jeg var et kjempebra forslag. Men ulempen er at den mappa som du skulle bli videresendt fra, den er det jo ingen andre som kommer inn i. Og jeg sa jo ikke noe om at du skulle blokkere de ute fra den, jeg sa bare at de som kom fra de her lab-nettverket vårt skulle bli sendt et annet sted, mens alle andre skulle komme inn og se det spennende som ligger i mappa. Så derfor skal jeg lage den mappa, bare for å være sikker på at vi får den ønska effekten. Her er meg selv igjen. Og der må det ligge noe hemmelig. Eller kanskje omvendt. Neida. Det ligger noe inni der som alle de som kommer fra labnettet ikke får lov til å se. Så først så bare kommenterer vi vekk den redirecten i det hele tatt. Og så går vi hit. I mål 2. Og så husker den jeg selvfølgelig. Det er jo litt irriterende. Det er også husker nemlig den nettleseren. Den casher videresendingene. Og av og til da, når du bruker Ctrl F5 for å laste på nytt, så husker den ikke allikevel at det har skjedd noe. Den driver og fortsetter å videresende deg. Men da er det greit å ha nettleser til, eller starte nettleseren på nytt. Så for de som ikke blir videresendt, så skal de bli møtt av det her. Ikke sant? Mens de LPC 131-161, de skal bli sendt vekk. For de får ikke lov til å se det her. Det er alt for hemmelig for at de får lov til å se det. Og da var det, det var vel en som fant ut, eller to kanskje, som fant ut at det her, der må du sikkert bruke den her veldig kjente rewrite-modulen for å gjøre. Så det er sånn egen modul som heter rewrite, som er nettopp for å omskrive URL-er. Og det er noe av det beste verktøyet som finnes i Apache. Det kan gjøre vanvittige ting, men det er bittelitt vanskelig å bruke. Så det vi skal lære nå, det er sånn, en liten smakebit bare. Så hvis du lurer på det her da, så er det nå å begynne å slå på rewrite da. Rewrite, og det er masse direktiver på den. Du har ikke en condition. Vi kan begynne med engine. Da kommer jeg på, hvis jeg scroller til toppen her, så er det her dokumentasjonen for Apache-modulen rewrite. Og det her er direktivene den beskriver. Den beskriver en base for de URL-ene du skal skrive om. Den har en betingelse. Den har om du skal slå av og på motoren, altså om det skal være aktivt eller ei. Og så den siste der, som er den viktigste for oss, selve omskrivingen. Så la oss begynne med å slå den på. Åja, så det er bare rewrite engine on. Ok. Så det første jeg skal gjøre nå, det er at jeg skal reprodusere den linjen jeg kommenterte ut her. Jeg skal rett og slett gjøre akkurat det samme, men med rewrite. Rewrite rule. Og da vil jeg at starten av linja, helt til ditt, fullt av hva som helst. Det er en måte å gjøre det på. Så du sier altså alt som starter med www.open himmelet 2, fullt av hva som helst. Det skal du gjøre et eller annet med. Bytte ut den URL-en. Og så forteller du hva du skal gjøre på slutten. Og det er en R for å videresende. Og så kan du sette på en kode på den for å fortelle hvordan videresending, men vi skal nøye oss med bare en R der nå.
De to linjene her nå, den som er kommentert ut, og de to her, de er ekvivalente. De skal ha samme effekt, bortsett fra at den lille besvergelsen der gjør at du stripper bort det ekstra som var et problem i sted med hans FN. Så la oss se om det her funker da. Ta-ta. Jo, det gikk bra. Og hvis jeg nå skriver hans FN bak, så ser du at hans FN blir tatt bort. Så du slår rett og slett på denne verktøyet for å skrive om URL-er, så lager du en regel som sier at de som starter med det der, fullt av hva som helst, og dollartegnet, det er slutten av linja. Det skal vi sende videre til den URL-en der, og det forteller vi ved å skrive en R bak der. R for redirect. Neste vi skal gjøre er å ha en condition, og betingelsen var hvor de kom fra. Og da kan man kan google, eller man kan slå opp i dokumentasjonen igjen, og det skal jeg gjøre. Jeg skal scrolle opp til toppen her, finne rewrite condition. Så her står det altså at det består av en teststreng, den som vi skal teste, og et mønster. Og det mønstret er da et såkalt regulært uttrykk som gjør at det kan bli ganske kraftig. Og hva er det vi skal matche? Jo, vi skal matche han som kommer inn på besøk. Han har en adresse, eller en host. Nå har jeg nettopp sagt at det er best å bruke adresser, så vi skal bruke den adressa der. Ok. Så vi sier at, og hvis dere leste fort, så er det sånn du henter ut verdien. Det er den vi skal teste. Det er altså IP-en til han som prøver å besøke nettstedet ditt. Og hvis den da er lpc131himolde.no, men det er jo ingen IP-adresse. Det er et domennavn, så vi må finne IP-adressen til den. Aha, ok. Så hvis det der gjelder, så skal du videre sendes. Og vi kan nøye oss med det der. Neida, vi kan hive på en sånn nå da. For vi skal matche akkurat det. Så hvis han kommer fra LPC131, så skal han bli videresendt. Er vi fornøyd så langt? Så det betyr at hvis jeg går tilbake her nå, hvor jeg har en adresse på vårt trådløse nett, så får jeg beskjed om at den der finnes ikke, og det er fordi at nå videresendes vi ikke lenger. Hvis jeg går til LPC131, skal vi gjøre det? Det kan vi gjøre. Eller jeg kan gjøre det i alle fall. Putt i LPC131imolde.no. Hvis jeg går til den adressen der nå, så ser dere at, ja, dere ser det så vidt her nede at det står www2. Så da ble jeg videresendt. Så nå begynner vi å nærme oss. Det der er ikke så veldig vanskelig egentlig. Det er en... Du har slått på omskriving, så har du en betingelse, som er at den eksterne adressen skal være den IP-adressen til LPC131. Og hvis det er det, så har du en omskrivingsregel. Og jeg skjønner jo at ja, det er litt sånn regulære uttrykk og sånn, men hvis du ser borti fra de, hvis vi gjør den her enda litt enklere, tar bort det punktum og stjernen, så ser vi at det der er ikke veldig vanskelig. Men vi får bare svare på oppleggen da, og det fullfører helt. Det skulle altså matche fra 131, var det det jeg sa? Til 161. Og da kan vi bruke regulære uttrykk der også.
Så ett-tallet er der hele tida. Det neste tallet, det er enten 3, 4 eller 5. Det neste tallet er 0 til 9. Hva har vi dekt da? Vi har dekt fra at det første tallet er 3, og det neste tallet er 0 til 9, altså 30, 31, 32, 33, 39. Og hvis det første tallet er 4 fra 0 til 9, så er det 40 til 49. Og hvis det er 5, så er det 50 til 59. Så da har vi dekt nesten alt, for ett tallet står jo foran. Men det vi ikke har dekt, det er 6, fulgt av 0 eller 1. Så kan dere teste det her når dere kommer hjem og leker dere med det. Så den skråstreken der, det betyr rett og slett at enten skal det som er på den siden gjelde, eller det som er på den siden. Så enten så er det 60 eller 61, eller så er det 30 til 59. Så er det kanskje noen kloke hoder som har oppdaget at nå har jeg tatt med 130, og det var rett og slett for at jeg orket ikke å lage enda flere unntak, men dere kan fortsette å utvide det her, sånn så 130 ikke kommer med. Eller dere kan legge på en betingelse til og si at det ikke skal være 130. Det er mange muligheter, men det gidder ikke jeg bruke tid på. Jeg forventet egentlig ikke at noen skulle få til hele det der, selvfølgelig, ikke det hele tatt. Men jeg ville at dere skulle se det, for det er ganske mye brukt i det virkelige liv. Og da tror jeg vi er fornøyd. 404 fikk alle sammen til. Og prøve en annen valgfri ting. Der er det jo mye annet man kan gjøre. Man kan sette opp Apache til å automatisk vise forskjellige sider basert på forskjellige språk som er stilt inn i nettleseren, for eksempel. Det er artig. Eller man kan sette opp en såkalt fallback resource, som betyr at i stedet for å vise en 404-side, så sier du at for alle sider som ikke finnes, så skal vi åpne en annen side i stedet for, som ikke har så stor forskjell, kanskje, men poenget er at du sender ikke 404-koden. Og det der bruker mange publiseringssystem for å lage virtuelle URL-er til ting som egentlig ikke finnes. Når dere ser WordPress, så står det gjerne skråstrek, årstall, måned, dag, og så tittelen på artikkelen. Den der stien der finnes selvfølgelig ikke på filsystemet. De tar den der stien, og så sender de den som input til det som er en fallback-resourcen, som tolker det, og så kjører den et POP-skript og henter ut informasjon fra databasen. Men det aller kuleste er selvfølgelig å aktivere POP, og bruke webserveren til å kjøre WordPress og sånne ting. Det var det en som hadde gjort da. Så mod POP, det kan dere installere, så har dere en fullblown POP-tolker. Jeg sender dere fasiten altså, så det er ingen fare, og nå skal vi ha pause.